Og det lukter godt med blomster. Syns du det? Du må trekke siste gode lukta nå før du kommer inn til meg. Da. Å, ja. Nei, det lukter ikke godt inn hos deg igjen her. Hvorfor alle dager lukter godt inn hos meg? Det vet ikke jeg. Nei, bare bleier og... Ja, det stemmer, ja. Jeg har nevnt for deg at det er et renovasjonsobjekt, ikke sant? Ja, ja, ja. Og at ikke vi har renovert. Ja. At det fortsatt bare er... Det er sånn som det er. Det er... Så, har du sett den der serien Tjernobyl? Ja, ja. Sånn er det. Hadde jeg faktisk låst. Veldig ofte så låser jeg ikke. Men du har alarm med utrykning. Alarm? Ikke. Det står jo på det her. Bare tull. Ja, så trodde jeg for deg. Alarm, så har det i 2019. Ja. Velkommen inn. Og det lukter nyvasket. Det gjør det her. Det er det ikke, faktisk. Hva synes du om lysstyrken i taket? Det er fortsatt helt mørkt når jeg skrur på lyset. Og så har dere cottage cheese på veggene ennå. Kaller du det for cottage cheese? Ja. Ennå? Vi har bare med sånn brystpanelet. Ja. Det er fett, det. Veldig. Den skal vi ha bort. Men Einar, det er jo ikke støkk, det er bare trist. Vel, bli med her. Ja. Før du konkluderer med det. Ja. Blir vi i kjøkkenet? Nei, ser på... gud, stakkars Linn. Se her da. Altså, Einar, det er jo sånn, nesten sånn som hjemløse bor. Nei, men de bor jo ikke da. Det er jo faktisk forskjellen. Jo, men du skjønner. Hva med den her da? Hva med denne døra? Eller et sånt narkohus. Se der, ja, det er narkohus. Vi er jo, vi selger jo narkotika herfra da. Hvor må vi leve? Altså, jeg må jo si at det er et spesielt sted. Dere er ganske modige, for jeg ser jo, det her ser jo helt håpløst ut. Altså, det er jo i utgangspunktet ganske håpløst da. Ja. Men vi må jo, altså, alle vegger skal ned, ikke sant? Vi skal jo lage en ny planløsning. Ja. Vi må bare tenke på det. Dette er, her skal det bare gå av en bombe, og så skal vi bygge en ny leilighet. Ja, det skjønner jeg jo. Og jeg har jo sett at det ble gjort med mitt hus. Det går an! Ja, det går bare helt grusomt med barn og alt det der. Så morsomt at du har sånn kaffetrakter fra 100 år siden. Jo, det eneste som faktisk er litt gøy med leiligheten her, som jeg føler fungerer litt, ja, er at jeg kan skru av kaffetrakteren av og gå herfra. Er det? Ja. Yes. Og det synes jeg er litt sånn, ja, sånn, tekno, ja, shit. Oi, Einar. Ser du et bilde av meg med en gris? Ja. Vet du å stå på baksida? Nei. Einar Tørnqvist er en norsk programleder som har truffet en nerve i befolkningen. Kan jeg få en sånn kopp? Ja, jeg har lagd 5 stykker til meg selv. Har du? Ja. Jeg vil veldig gjerne ha en. Kan du få? Vær så god. Takk, Einar. Herregud. Vil du svømme på badet? Ja, veldig gjerne. Hvis det er noen annen spørsmål. Ikke snu deg fort rundt, for at du kan rive ned ting. Ingenting henger ordentlig fast. Herregud. Det skapet der, for eksempel, jeg kjøpte på Jula, kostet 69 kroner. Det var ikke noe hyller her, da vi kom flytte hjem. At det går an. Hva er så galt med dette, Jan? Nei, altså, det var varmt på føttene mine, da. Det er varmekabler? Ja, her er det varmekabler. Ser du hva hører det i veggen der? Ja da, tro meg. Det er et veldig spesielt sted der. Skal jeg fortelle, det er et veldig spesielt sted? Når jeg ser meg rundt her, så ser jeg bare en tragedie. Ja, det er det. For jeg ser det, jeg forstår ikke. Jeg har ikke sånne øyne. Det er soverommet mitt. Men det er jo ganske stort, Einar. Ja, dette blir stue, dette var for hele sammenhengen. Å, ja. Så det er rart at jeg har to, alt i stedet for å ha én sammenhengende sånn rullegardin, ja, så er det bare to. Denne løsningen. Kan du være naken her? Klart du kan, men det blir jo på en måte sånn at alle får se det, da. Oh, ja. Men du har liksom ikke i løpet av det året, da, Einar, kjøpt billige bilder og bare gjort et eller annet for å få det noe triveligere. Nei, men du tenker jo hele tiden at nå er det bare 4 uker til. Å, ja, sånn, ja, det er sånn som meg. Ja. Skal jeg flytte inn i februar, flytte inn i september, ja, måneder senere. Og så du vet jo også at for hver gang du gjør noe, setter noe inn, ja, så må du også ta det ut. Ja, sånn, ja. Og det er jo ekstra jobb, og så skal du finne en lagringsplass til det, eller... Ja, ja, ja.